Han ser deg ikke da, baby. Han gjør jo det. Nei. Der, ja. Så sjekk. Er du klar? Jeg er ikke klar. Ikke? Jo. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video på min kanal. I dag er endelig dagen for Storytime! Ok, vi er i Kroatia akkurat nå. Vi vet ikke når denne videoen kommer ut. Det er det Victoria. Jeg er så glad for at jeg kan si navnet hennes nå. Men det er det Victoria som bestemmer. Så om det er 2 uker til, og vi er i Norge, så vet dere hvorfor. Det er fordi hun har da blitt redd. Hva da redd? Skal vi introdusere deg først, kanskje? Ja. Så dette her er da Victoria, Maria... Nei, mensen er... Vi skal jo da prøve å fortelle litt historien om hvordan vi møttes, og hva som skjedde. Den etterlengta historien som vi har dratt veldig langt, føler jeg. Jeg tror dere forventer. Vi har ikke dratt langt, vi har bare drøyd med å fortelle den. Ja, drøyden. Og så har jeg vært sånn der, oh my god, dere må glede dere, for det er så gøy. Men jeg tror mange av dem kommer til å bli skuffet. Det tror jeg. Men det er litt gøy, men ikke ha for høye forventninger. Skal vi bare starte? Ja, start ut det. Men før det, så må jo dere selvfølgelig huske å abonnere på kanalen min. Og trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Gjør det nå. Dagens video, så er jeg bare nødt til å fortelle dere noe sykt gøy. Som dere vet, så har jo jeg et samarbeid med Ideal of Sweden, noe som jeg har hatt kjempelenge nå, fordi de har så sykt mye kult til telefonen og accessories og vesker, og de har liksom så mye sykt kult. Og nå så har de nemlig et stort salg på nettsiden, som er liksom end of the season, så det er masse 2 for 1 og masse salg. Og så har jeg jo selvfølgelig også en eksklusiv rabattkode til kun mine følgere. Så hvis du ser dette her, så kan du bruke kode Isabel for å få 10% ekstra på salget. Og så tenkte jeg å vise dere noen av mine favorittprodukter fra Ideal of Sweden. Og da har vi jo selvfølgelig alle disse dekkskjene her er jo dritfine. Jeg elsker dekkskjene. Jeg har AirPods dekkskill og alt mulig sånn. Men min all time favoritt på nettsiden, det er den veska her. Den er så sykt søt og fin, og jeg elsker fargen. Den her har jeg brukt, det her har vært min go-to-veske i hele sommer, fordi den er så sykt fin. Og den kommer jo da selvfølgelig også i en annen farge. Den kommer i svart også, og med 2 forskjellige lenker som dere ser på veskene. De har liksom minivesker, disse her veskene, de har PC-bagger, og alt du kan tenke deg til liksom telefonen og PC-en, og AirPods, deksler og skjermbeskyttere. Alt av det har de på Ideal of Sweden. Hvis du trenger noe slikt, så kan du bruke rabattkoden min Isabel for å få enda mer salg på nettsiden. Og så linker jeg jo selvfølgelig nettsiden i infoboksen her. Det hele startet jo egentlig i fjor sommer. Ja. Da jeg hadde litt hot girl summer, og lå litt rundt. Jeg lå ikke rundt, da. Det gjorde jeg, så det går bra om du sier... Æsj! Jeg tuller. Det gjør du ikke. Så det startet jo i fjor sommer på akkurat denne tiden her. Det er snakk om dager før vi så hverandre for første gang. For akkurat 1 år siden nå. Det som skjedde, det var jo at jeg hadde ligget med venninna til Victoria. De er ikke venner lenger nå. Jeg føler meg skikkelig slem, men det er ingen... Vi har ikke gjort noe galt. Var det en dag i sommer hvor vi liksom skulle ut på byen, jeg og hun, venninna di. Skal vi gi henne et kallenavn, eller? Myggen?
Birgit. Hun inviterte meg på middag. Det var den kvelden det alt skjedde. Så jeg... Nei. Jo. Vi møttes, du hilste jo på meg på Max først. Ok, så litt før det her, en uke før eller noe. Ja. Så hadde jeg, da hilste vi for første gangen på Max Burger midt på natta, liksom nattmat, hei hei. Så da bare håndhilste vi på hverandre, og da tenkte jo jeg, oh my god, you're so handsome, I wanna være med deg i stedet. Så gikk det liksom noen dager, og så inviterte Myggen da meg på middag hos henne. Fordi jeg egentlig skulle ut med en venninne av meg som du også faktisk kjenner. Ja, Miriam. Som jeg har kjent i veldig, veldig lenge. Ja. Og jeg også. Så skulle jeg egentlig ut med de, men så skulle de hun i en bursdag først, så jeg skulle liksom møte de ute, så da tenkte jeg, ok, da bare drar jeg på den middagen da. Og der var også du. Der var jeg også invitert, men jeg skulle egentlig ut med mine venner, men så hadde Megan lyst til at jeg skulle møte meg. Ja. Var det ikke sånn? Jo. Men, du var så care mot meg, du ville ikke ha meg, du. Jo da. Det var veldig komplisert med Megan. Jeg ville ikke bråke på noen tær, vet du. Jo, jeg så deg samme dagen vi hilste på Max, så så jeg deg på doen på lekteren. Jeg tenkte, herregud, den damen er fin, ass. Okay. Men så gjorde jeg ingenting, fordi at Myggen. Ja. Så var vi jo på den middagen da, så dro jeg på den middagen, og der satt jo frøkna her. Ja, og blomstra i sofaen. Kom jo da med 4 timer forsinka. Jeg kom litt forsinka, for jeg ville ikke være der. Jeg ville ikke på middag med Myggen. Nei, men ja. Ja. Så jeg kom bare litt senere. Og så spiste vi taco. Drakk ja, litt, forskjellig. Jeg fikk ikke taco en gang, ja. Det var bare dere to som skulle spise. Jeg og hun siste skulle sitte og se på dem. Så Megan var veldig dedikert da, kan man si. Ok, ja, anyways. Og så drakk vi litt, hadde noen drikkeleker og bla bla bla. Og så skulle du egentlig møte dine venner, men så gjorde du ikke det allikevel. Du ville være med meg. Ja, men... Selv. Ja, men vi dro jo sammen og møtte mine venner etter ja. Det. Og så dro vi videre på Heidis. Heidis, ass. Så prøvde jeg meg veldig mye på Victoria. Så jeg liksom satt meg på fanget hennes, og liksom flørta litt. Og så, det her er veldig flaut egentlig. Jeg synes det er veldig flau historie, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg ville ha det her. Ja, det tenkte jeg på nå. Men, og så så jeg at Victoria skulle på do. Ja, jeg er sånn ikke komme bare for å si det sånn. Så jeg fulgte etter hun på do. Så hun visste ikke hvilken do jeg var i. For jeg sto utenfor og ventet, altså. Så hun ventet på men at jeg skulle komme ut. Ja, men det var ikke helt ut av det blå, fordi tidligere på kvelden, da jeg satt på fanget ditt og sånn, så hadde jo du tatt på meg litt og sånn. Ja, og jeg er flørtepust. Så hun ventet jo på at jeg kommer ut fra do, da. Og i det jeg liksom låser opp døra og er på vei ut, så blir jeg bare dyttet inn igjen. Og jeg klarer ikke å registrere hvem det er som dytter meg inn, før jeg hooker med den personen. Så jeg klarer å liksom få et glimt og bare, å faen, det var jo deg. Og så var jo Myggen oppe, så jeg tenkte, hva faen er det som skjer nå? Vi var tydeligvis på do ganske lenge. Fordi det ender jo med at alle vi var med nesten. Ja. Kommer ned og banker drithardt på den døra som der hvor vi er, inne på doen der hvor vi er. Og der står jo, og så åpner vi opp, og så var vi sånn der. Og så var vi sånn stresset, fordi vi visste jo liksom hvem det var og sånn. Det var Myggen og sånn der. Og vi bare sånn, oi shit, hva gjør vi nå, hva gjør vi nå? Og så sa jeg sånn, lat som du spyr, lat som du spyr. Og så setter du deg ned på do og later som du spyr. Og jeg står der og liksom holder håret og sånn, og hun har jo ikke hår engang å holde. Så jeg sto der bare, hun spyr, jeg holder håret henne, faktisk. Mine venner skjønte det da. Dine venner skjønte det, kanskje. Ja. Gikk vi da ut igjen, og så satt vi litt mer inne på Heidi, så fortsatte kvelden der. Her er Instagramen hennes forresten. Følg hun på Instagram. Jeg fortsetter kvelden, bla bla bla, og så blir jo klokka da stengetid. Ja. Og da var jeg veldig sånn at jeg ville ha med deg hjem. Og ikke Myggen. Og ikke Myggen. Så da, jeg går bare rundt og rundt og bare prøver å liksom finne deg og prøver å finne en måte. Liksom, fordi Myggen var på ekte mygg da. Det var sant. Den var på deg altså. Ja, veldig. Men da hadde jeg, da satt jeg på vei til et annet fors. Til, for bestevennene mi hadde dratt litt i forveien. Og så skulle vi, nei på fors, ja. Nars. Ja. Så hun hadde dratt i forveien til et nars som vi skulle møtes på. Så hadde jeg da fått tak i en taxi fra Heidi som skulle dra på det narset da.
Og seriøst, men rett før taxien svinger inn på den asje, så får jeg en DM av deg på Insta. Ja, så jeg liksom fant hun på Instagram, skrev melding, og så skrev jeg sånn, jeg skrev at det var nasj hos meg. I stedet? Ja. Jeg lurte deg trill rundt, ja. Ja. Så jeg tenker jo, jeg har ikke nasj hos Isabel, og da drar sikkert Miggen dit, og det blir sikkert hun er bestevennina, eller ikke bestevenn, men Miriam. Miriam. Drar sikkert dit, og ja, folk jeg kjenner skal også dit, så da drar jeg heller dit. Men det var ikke nasj hos meg. For det jeg skulle på var egentlig et rent guttenasj, sammen med, ja. Kjedelig. Så det ville jeg, det var jeg egentlig ikke så keen på. Så jeg ender opp da med å ta taxi hele veien tilbake, og det er ganske lang avstand fra det nasjet jeg var på til deg. Men hun ga seg ikke. Jeg ga seg ikke. 100 DM som var sånn, jeg betaler taxi, der adressen står ute og venter på deg. Kom igjen, så jeg bare, ok, da drar jeg på det nasjet først, og så suger det, så drar jeg tilbake. Men det var jo ikke sånn jeg forventet i det hele tatt. Nei, det var... Jeg går ut av heisen og kommer inn døra, så registrerer jeg, det er faen ikke musikk her, det er ingen som snakker. Så var det hun alene da. Snuppa der. Jeg skulle ha tomannsnasj. Så det startet jo egentlig med et one night stand. Yeah. Og så dagen etter, så våkner jeg opp alene i senga. Så tenker jeg, ok, hun har sikkert dratt. Sånn som man pleier å dra når man er med seg, så drar man jo. Ja. Før den andre våkner, sånn at det ikke skal bli kleint. Ja. Men så jeg tenkte jo at hun hadde dratt hjem, og så tenkte jeg, ok, snakker du med hun på Insta etterpå eller et eller annet sånt. Og så går jeg liksom bare ut i stua, jeg trodde liksom ingen var der, så sitter hun på gulvet i stua mi for å lade telefonen. Ja, jeg kunne ikke dra hjem før jeg hadde fått strøm. Og så bare snakker vi litt grann, og så drar du. Etter det her, så har vi vel snakket på Snap hver dag siden den dagen, tror jeg. Ja, fordi vi har streak på Snap. Skal vi se. Nesten et år på Snap, så vi har liksom snakket konstant siden da. Jeg ble bare mer og mer forelsket på hver dag som gikk. Kom du vel på besøk sånn den dagen etterpå eller noe også? Jo, for jeg hadde vel glemt et eller annet. Ja, du glemte noe med vilje, sånn at du måtte komme tilbake. Jeg dro i hvert fall tilbake innom deg, og så hang vi litt, og stakk jeg. Og så bare så drev vi og snakket litt frem og tilbake, egentlig. Ja. Men til slutt så fant vi vel ut at, ok, vi er bare med hverandre. Men ting skjedde veldig fort i hvert fall. Ja, ting, det har jeg, det her er mitt første forhold med en jente. Mm. Og, så jeg har jo kommet meg over på den siden av TikTok som er gay. Og der har jeg jo da funnet ut at det er tydeligvis veldig vanlig å gå veldig fort frem. Ja. I lesbiske forhold. Nå har du flyttet inn hos meg! Ja, så nå bor vi jo sammen. Så det er altså historien om hvordan vi møttes. Eller hva som skjedde. Du fikk meg på gullfat, men jeg fikk ikke deg på gullfat. Nei, jeg fikk servert. Jeg er jo til rapponasj. Sånn er det med den saken. Skål da, baby. Elsker deg. Skål, elsker deg. Gi oss en tommel opp hvis dere likte historien. Kommenter gjerne under hvis du har morsomme historier på hvordan du møtte kjæresten din. Det er gøy å lese. Det er gøy å lese. Men da er i hvert fall storytime and safe and sound. Ja. Jeg har lovet hun å filme den mens jeg er i Kroatia. Jeg har drøyden til siste dag. Nå er vi her. Jeg sa vi filmer den her. Men du venter til jeg gir deg. La oss bare gå. Ja, så vi får se når denne kommer ut. Mygg. Okay, hold the babes. Love you. Shut up, boys.